Den siste sikkerhetsdøra lukker seg, og de går gjennom korridoren til det eneste av de tre isolatene som i bruk. Lysarmaturen i taket skinner i gulvbelegget. Matvogna har slitt en fure langs veggen i en meters høyde. Overlegen fester på seg adgangskortet sitt og lar Anders gå foran til den kraftige ståldøra. Gjennom panserglasset ser Anders en tynn mann sitte på en plaststol. Han er kledd i blå jeans og jeansskjorte. Mannen er glatt barbert, og blikket er påfallende rolig. De mange rynkene i det bleke ansiktet hans ligner sprukken leire i et tørt elveleie. Jorek Walter er bare dømt for to drap og ett drapsforsøk, men har en sterk tilknytning til ytterligere 19 drap. For 13 år siden ble han tatt på fersk gjerning i Liljanskogen, mens han tvang en kvinne i 50-årene tilbake ned i en kiste i jorda. Hun hadde blitt holdt fanget i kista i nesten 2 år, men var fortsatt i live. Tilstanden hennes var livstruende. Hun var underernært, hadde degenererte muskler, frostskadene og liggesårene var omfattende, og hun hadde pådratt seg alvorlige hjerneskader. Dersom politiet ikke hadde klart å spore opp og pågripe Jorek Walter ved kista, hadde han antagelig aldri blitt stoppet. Nå tar overlegen fram 3 små glassflasker med gult pulver, tilsetter vann i hver flaske og rister dem lett før han trekker væsken opp i en sprøyte. Han setter inn øreproppene og åpner deretter den lille luka i døra. Det klinger i metallet, og en tung eim av støv og betong siver ut til dem. Med en monoton stemme sier overlegen til Jorek Walter at det er tid for injeksjonen hans. Mannen løfter hodet og reiser seg langsomt fra stolen, vender blikket mot luka i døra og nærmer seg mens han knepper opp skjorta. «Stans og ta av deg skjorta», sier Roland Brolin. Jorek Walter fortsetter langsomt framover. Roland lukker og låser luka kjapt. Jorek stanser, knepper opp de siste knappene og lar skjorta falle ned på gulvet. Han har en kropp som har vært veltrent, men nå henger musklene og den skrukkete huden slapt. Roland åpner luka igjen. Jorek Walter fortsetter det siste stykket fram og strekker ut den senete armen sin med hundrevis av pigmentflekker. Anders vasker overarmen med sprit. Roland setter kanylen i den myke muskelen og injiserer væsken altfor fort. Hånden til Jorek rykker til av overraskelsen, men han trekker ikke til seg armen før han får tillatelse til det. Overlegen lukker og låser luka raskt, tar ut øreproppene og smiler nervøst for seg selv før han kikker inn igjen. Jorek Walter går med vaklende skritt mot senga, stanser og setter seg ned. Plutselig retter han blikket mot døra, og Roland mister sprøyta på gulvet. Han prøver å få tak i den, men den triller bortover gulvet i korridoren. Anders tar et skritt til side, plukker opp sprøyta, og idet de begge reiser seg og ser mot døra til isolatet igjen, ser de at det er dugg på innsiden av panserglasset. Jorek har pustet på vinduet og skrevet «Jona» med fingeren sin. «Hva står det?» spør Anders spakt. «Han har skrevet Jona». «Jona? Hva faen betyr det?» Duggen forsvinner, og de ser at Jorek Walter sitter på senga som om han ikke har rørt seg. Han ser på armen der han fikk injeksjonen, masserer muskelen og ser på dem gjennom glasset.